Da står vi her med første hesten i tomkjøring i dag, og det er Willy Salvesen fra Grimstad, ikke derfra? Og hvilke hester du har med deg i dag? Det er Jotina. Jotina, og hun er etter? Tinnteiten og Røsterosa. Hva har du fått ut? Hva har du fått jobbet med den her nå, frem til i dag? Jeg har bare hatt den hjemme en måned, så vi har tømmekjørt den 16 ganger, og hatt den på vogn 2 ganger. Det er gått bra? Ja. Du er fornøyd med hesten? Ja, veldig. Den er veldig blid og... Trivelig hest? Samtidig våken. Ja. Hva jeg skulle si, er det noen utfordringer sånn spesielt med her i? Nei, det er bare tålmodighet med å ha beina oppe lenge nok til å få raspa den litt og sånn. Ja, altså litt sånn... Men reise hit i dag, på bil og sånn? Ja, helt rolig. Ja. Stod alene på bilen. Ja. Ja, du er jo formann i forbundet, og Willy, hva har fått dere til å melde på til startprosjektet? Nei, vi synes det er veldig sosialt og gøy, og vi har jo hatt et eget prosjekt her, som vi har hatt innom ca. 120 hester gjennom de siste 4 årene, og vi ville dra det litt videre med å melde oss på til startprosjektet, og kanskje lære enda litt mer. Føler du at hester har godt av å komme ut i trafikken? Veldig godt av det. Ja. Det var mye roligere på samlingen nå enn det var for 4 år siden. Så dere har hatt god erfaring med det dere har kjørt selv? Ja. Hestene er mye mer stelt med, og de er bedre fôret. Ja. Og stelle høver på alt. Føler du at den får noen rekruttering til det? At det kommer nye? Ja, det kommer veldig mange nye som er med på det, men det er jo veldig mange som har vært hest i alle år, som er med på prosjektet år etter år. Ja, kjempefint. Ja, da får jeg ønske deg lykke til med hesten i hvert fall. Også. Ja, altså jeg heter Narve Åsheim. Jeg kommer fra Engelsland, holder til på Engelsland, og jobber med denne hesten nå, som heter, var det ikke Elnes Perla? Nei, Jan Mørtvedt Gjerkels som far, ja, og Jenny Perla. Jenny Perla som mor, ja. Ja. Hvordan er oppfatter du hesten å jobbe med? Er den grei å strime med? Litt hissig i gemytt og sånn, ja. Men lærende hjemme. Ja. Så det har ikke vært noen store problemer med i vinter, annet enn at jeg må bruke litt tid? Nei, det er vel helt snøen som har skapt problemer. Ja. Jeg har bare hatt den her på tummeren en 4-5 ganger nå. Ja. Du skal vel ha på havnet om sommeren, men skal jeg tenke å kjøre meg før det kommer så langt, eller? Spennetid? Jeg skal ha over i vogn før sommeren, ja. Ja. Det er noe mål i hvert fall. Ja. Ja, så du er godt fornøyd med hesten, skjønner jeg? Ja, jeg ser ikke noe galt med han. Nei. Det synes jeg greit ut. Ja, da får jeg ønske deg lykke til, og så ses vi igjen til høsten. Ja, vi fortsetter det. Ja. Marie Omli, og jeg kommer fra Omli. Hesten heter Jøvblesa, etter Bort Odin, og mor heter, eller hun heter Øytilla, far hos Almsvarten. Hesten er tømmekjøpt mye, og er nå egentlig klar for å ha sett stråvogn nå, en av de nærmeste dagene. Det er nok så grei å være litt sta i starten, men vanskelig å få til å flytte seg, men nå det kommer seg. Så det er nok så grei nå. Ja. Så du har fått jobbe nok så mye med her, skjønner jeg, da, i vinter? Ja. Ja. Så når planen nå frem til beite, det er også å få spent inn noen ganger? Også. Ja, og så beite fra juni da. Ja. Og så full trening fra september. Og reise hit i dag, da? Ja, greit. Rett på hengeren, og jeg er vant med det. Er det, ja. Ja, så det var bare rett på. Ja, så du har jobbet bra med hesten, skjønner jeg? Ja. Så dere er godt fornøyd med hesten? Ja, det hjelper jo å ha håndtert den litt. Ja. Da får vi bare ønske lykke til fremover. Du har jo sagt at det er greit i dag, sånn. Du føler at det er godt å ha kommet ut en tur her, på å være med her? Ja, absolutt. Det har de veldig godt av. Da får jeg ønske lykke til sommeren, og så ses vi til høsten. Takk for det.
Mitt navn er Ann-Kristin Løland. Jeg kommer fra Hegebostad egentlig, men bor nå i Finnsland. Navnet på hesten er Kajaks Mindot. Hun er ble ett år i dag, og vi har tømmekjørt 3-4 ganger. Går greit egentlig nok, og hun er et minstjerne som har et tidligere avkom som har tjent rundt 300 000. Minstjerne har selv tjent rundt 170 000 og gått 26. Og faren er dotter Teddy. Han trenger vel ikke så mye i det presentasjonen, han har jo tjent masse penger. Og håpet er jo at hun skal bli minst like god som de andre. Det er sånne mål man har, vet du. Men hesten er grei å drive med, og du er så fornøyd med den? Ja, hun kan være litt bestemt og litt egen, men ellers så tror jeg egentlig at vi løser det. Vi har hatt andre hester som akkurat like samme egne meninger som det hun har. Har du fått tomkjørt mye, og så skal det spennende tid før du slipper å beite, tenker du, eller? Jeg har planlagt det, altså, at jeg skal tømmekjøre litt nå til, og så skal jeg kjøre med vognen, og så slipper hun sikkert på beite, men jeg kjører sammen mens hun går på beite. Så hun blir liksom kjørt litt med hele tiden i løpet av hele sommeren. Men det er ikke noe sånn veldig, altså, det er bare for motionens skyld, altså sånn at hun skal få lært og hvordan det er. Flott, da. Jeg ønsker lykke til, og så ses vi til hesten. Ja, takk, takk. Voyefax og Trøflikka. Han er ganske mye håndtert. Han tømmekjører, og han kjører inn på henger, og veldig grei hest. Så det er ikke noen store utfordringer med denne hesten her, altså? Ja. Han er litt avhengig av kompisen. Men du har en tell som han er her i dag, som han går sammen med? Ja, det har han. Ja, riktig. Har du tenkt å spenne til snart, eller? Vi hadde håpet å gjøre det før vi sendte ham på beite. Ja. Så det mener at det skal være realistisk, ja? Han virkelig er veldig viketam og fin, gjør han ikke det? Jo, veldig. Ja. Så du er fornøyd med hesten? Veldig. Ja, det er bra. Da får jeg ønske deg lykke til i sommer, og så ses vi til hesten. Stølen fra Engelsland, og hesten, faren er Voyefax, og mora er Hislestjerner. Har du fått jobba mye med hesten, eller? Litt, ikke mye, men på grunn av det var så mye snø i vinter. Ja. Så ti ganger, tenker jeg, kjørte han tom. Har du fått tenkt å spenne tiden før du slipper på beite, eller? Ja, helt det. Ja. Så det er grunn av jeg tenkte å gjøre det temmelig fort. Ja. Han er forholdsvis grei. Han er grei. Ja. Det var litt sprek når han kom her i dag, men det var kanskje naturlig når han kommer på et nytt sted. Det var det, og så var de andre hestene, vet du. Ja, men det er godt å ha kommet ut, er han ikke enig i det? Hæ? Det er godt å ha kommet på et sånt sted og være med på mange. Han er det, ja. Veldig godt av det. Men det er jo veldig fort da, når han får vært ut i trafikken litt. Det er det jeg ringer med. Da får du ha lykke til med kjøringen, og så ses vi til høsten. Ja, takk for det. Ja.